Nå må du komme deg. Ja. Neste band ut, der kommer fra Drangedal. Og dette bandet, det har en gjennomsnittsalder på 11 år. Det er 11,33 år. Det er ikke verst. Jeg er klar for det, da. Mange var redde for at Drangedal skulle bli huksa for Sputnik. Men dette bandet, der kan de puste letta ut for det. For disse, de tar rotta for de fleste. De gjør det. Med oss på scenen så har vi Alexander, vi har Josef, Daniel, Jonas, Bjørn og Katrine. Og disse er veldig ivrige til å komme i gang her, så hvis vi kommer oss av scenen, splitter pine for dere altså. Yes! Ta dere imot deg! Thank you.
så